Løy det suttja hos kringvarpet gjør sånn deiaspark. Annarkvart år, og jeg faktisk først at øyneste folk som arbeider her etter hånden, eller akkurat nu for tøyene spiller tryggvande. Så du må suttja at det her, alt det her til armkar arge og få seg her stolarna av reivaroi og talsmenn for slaktan av avfødum bøtten, du var hørst deg. Du varst akkurat hva det stand, du ser det i fyrr og imsen sendingon tåsa fire remasta fænanskapet, det stand som verjar av tog, altså av løyv og sval, det ble svøk, tala du da en måte. Men ble det bina kom inn av sending at tåsa om en tekst, så tåsa det om Heilig Andan som uttar min bøyr, og at Jesus hever man alltid visser, man trunna hever man, og bla bla bla. Det snøyde ikke med. Råkner ikke som tryggvande. Råkner ikke et øyneste menneske som er godsbaden, som talsfolk for det som de kallar abort, som drap av avfødum bøtnen. Tekur råkner som nokkur satans apparat. Kvant han øyneste øyneutgån? Og det snøyde ikke med, jeg vet ikke hva annan det ganske snøyde, men mer snøyde det ikke. Anki godsbaden som hever Heilig Andan i seg, kjenner Jesus, og livet ved Jesus kan overhøver stola hverskje reivaroi etla slaktan av avfødden bøtnen. Og til at kringvarpen nu sørste 25 år hever dolka all åren i landen vi har kallat det samkjenne, så det stadigvæk perversjon. Disse falskene som sies være samkjent, det ikke annet enn knokkforvirreier perverster. Ikke annet. Det det samme som det var i forsunnen. Og til at det kallar seg være kommet ut ur skapen, og til bare til at, ok, så du kommet ut ved tunne perversjon. Du blivit skamleiser. Og du har nørst til evnaturliga. Du er blivit evnaturliga. I stedet for øyde til evnaturliga, evnaturligt, at det møte notturne, at det perversjon, og at det sint, så heldte du det utanfyr. Det egentlig det som skjer, det at folk være så at det inn i hoan, og tog underbevistøytene, og tog som det inn i hjärsta, og tog iveteker det som de Angen fatter så, ikke øydet øyneste øyt menneske, de bliva til at her. Du vet, de åpner seg for deg. Og de som fører til søk, som taler for deg, ikke øyntan øynast i øynadom nere godsbad. Ikke øyn. Så her har vi mening om at det her, og jeg vet at jeg har rett. Hatt ikke bare med mening, jeg vet at jeg har rett i det her. Det nemlig slett ikke dolka av radikon. Jeg har slett ikke oppnavn for dere liknån, i vrøvrish.